Hvis du egentlig ser en helt annen farge enn blått, som du likevel konsekvent kaller for blått, er det umulig for meg å vite at vi ser forskjellige farger og bare bruker det samme ordet. Jeg tror ikke at vi normalt er utrustet med forskjellige grunnfarger i våre bevissthetssystemer, og synes i grunnen det er litt kjedelig med folk som snakker om denne muligheten på en fiks måte. Den logiske strukturen i resonnementet har imidlertid en dypere anvendelse. Blått er en kvalitet, en sansekvalitet. Den filosofiske termen er qualia. Farger, lyder, smaker og lukter er, eller beror på, qualia. Det karakteristiske ved qualia er at de fremstår som noe, har et preg. Det foreligger ikke noe grunnlag for dette i fysikken. Noen sier at tenkningen er en sans. Hva ligger i påstanden? Tenkning er ikke en sans i den mest opplagte forstand. Synsansen er knyttet til synsinntrykk fra den ytre fysiske virkelighet. Slik er det ikke med tankene. Samtidig synes hver sans å ha sitt eget sett med qualia. Kan det være dette som menes? At tenkningen, at opplevd betydning har sitt eget sett med qualia. Tankekvaliteter som konstituerer tanker mer eller mindre slik fargene konstituerer det visuelle. Man må imidlertid huske på at det er svært stor forskjell på de ulike sansenes indre kunstverk av bevissthet. Og så til poenget. Hvis opplevd betydning konstitueres av betydningskvalia som har et preg, en karakter, som er det den er, men egentlig ikke betyr noe, kan dette fungere helt utmerket, uten at vi er tilbøyelige til å mistenke noe. Det kan utmerket godt tenkes at all opplevd betydning egentlig bare er, uten å bety. Hvis betydning, tenkning, beror på et eget sett med qualia og en annen person har andre tanker qualia enn jeg, men bruker ordene som om vi hadde de samme qualia, vil jeg ikke kunne merke det. Og hvis jeg selv har tankemessige qualia som eksisterer uten å bety noe, vil jeg ikke kunne merke at det forholder seg slik, så lenge de representerer et velfungerende system i overensstemmelse med språket. Tenkningen er som et eldre språk, som også beror på konvensjoner, og som benytter tankekvalia mer eller mindre slik språket benytter fonemer. Jeg skisserer her som sagt bare en mulighet som falt meg inn. Hvis bevissthet er et kringkastingsfenomen i hjernen og opplevd betydning er knyttet til dette, kan betydningen fylle sin rolle ved hjelp av betydningskvalia som ikke betyr noe som helst, men opptrer som bestanddeler av kringkastingens kode. Dette tilsier at betydning er eldre enn språk, at også dyr tenker at betydning bunner i hjernens behov for intern kommunikasjon som er eldre enn behovet for å snakke med andre. Det kan virke voldsomt å påstå at det finnes egne qualia for betydning, men her vil jeg minne om et enkelt poeng. En forklaring skal være så enkel som mulig, og forklaringsbelastningen er gjerne mindre om man antar flere elementer i en kategori man allerede har, enn om man oppretter en helt ny kategori. Qualia skriver seg etter min mening fra at alt som eksisterer har en indre fylde. Men det blott eksisterende har ikke en liksom magisk basis for betydning i tillegg. Det virker rimelig å anta at betydning kan forklares uten å innføre et nytt grunnproblem tilsvarende qualia-problemet.